Jeg er bare helt håpløs, jeg. Hva det for noe? Nei, det er Magda som tror han til å jobbe igjen. Altså. Jobbe? For noe tull. Ja, det sier, det sier jeg jo. Bare bli med i det der millionæreprogrammet til Anne Juritsen, da. Yes, yes, yes! Nå blir jeg lett, altså. Jeg må gå, jeg. Nei, alvorlig tal, Ulf! Har du virkelig tenkt å melde deg på det der millionærshowet der? Ja, jeg skal bare vaske opp først. Ja, det må jeg si. Men du, Reverud, fikk du sett noe på det leilighetsprospektet som jeg sendte deg? Ja, ja, jeg må si, det ser jo helt fantastisk ut. Ja, ikke sant, ikke sant? Du, kunne det være noe for deg, kanskje? Vel, hva skal jeg si, Lugum? Jeg må jo nesten få si da at jeg trives utmerket her, da. Hva er det for noe? God dag, jeg er Lugum. Hva sier du det? Ja, jeg er ikke helt bra, jeg heller.